Hør etter! Dette er en spoiler for en av de første episodene i sesong 2 av Soy Luna. Hva kommer til å skje nå? Matteo, vent! Hva er det som skjer egentlig? Det er slutt mellom oss. Dette funker ikke. Jeg prøvde å snakke med Matteo, og jeg tror det bare er bedre at jeg fokuserer på noe annet, liksom. Drømmene mine prøver å fortelle meg noe. Kommer Luna til å oppdage sannheten? Dette er det siste dokumentet i etterforskningen vår. Du må være den første til å høre sannheten. Nina, jeg trenger å vite hvem jeg er. Hvem tror egentlig Luna at hun er? Og hva er Ambars nye plan? Matteo, hvordan går det? Jeg tror vi må prate sammen. Hva er planen din med Matteo? Bruke han til å få plassen min tilbake. Den helt nye Soy Luna sesong 2 starter den 16. oktober på Disney Channel. På Disney Channel kommer fortellingen din til livet. Din fortelling. Din fortelling. Din fortelling.